Vinterskrivene gikk på skolen, og det skjedde i 1916, da begynte jeg på Store skole. Og den skolen ble jeg værende på, fordi at selv om jeg flyttet, så fikk jeg lov å være, men jeg skulle flytte inn til Johannes skolen når rett var, for jeg bodde der senere. Men det er jo ikke, det kan ikke gå sånn i detaljer. Er du klar, André? Ja. Vi sitter nå hos Gottfred Borghammer, som har skrevet en bråte med bøger. Hva tid begynte du å skrive, Gottfred Borghammer? Ja, jeg begynte så snart jeg hadde lært å skrive på skolen. Og jeg må fortelle, altså jeg begynte jo i 1916, og var da 7 år. Nå ville jeg skal begynne som 6-åringer, men jeg var altså nesten 7,5. For jeg kunne begynt et år tidligere hvis jeg hadde søkt om det, men de regnte med at det var ikke hastig så veldig. Og det første vi fikk, det var en kuleramme. Jeg vet ikke om de får, nei, de har ikke kuleramme på skolen nå, men det, noe som de absolutt ikke har, det var tavle. Der, på den ene siden er det rubrikker, altså for når det gjaldt regning og sånne ting, og den andre var linjer i den tavlen. Og så var det griffelen. Jeg har oppbevart disse tingene, for jeg har nok som mani å gjemme på alt mulig, men dette var jo litt artig å ha. Så det begynte med det, og det begynte tidlig med å skrive dagbøker. Her er det første dagbøken, det var i 1918. Det er nesten ikke til å vise, men altså, jeg tog noen sånne papirer som jeg antagelig har funnet på hos kassa, og skrev ganske enkelt det som jeg opplevde. Og her er også en gammel dagbok, primitiv som bare det, og så videre. Jeg skal ikke ta, men så kom jo senere disse mer store dagbøkene, når jeg ble litt større. Det var startet jo i 1924, da var jeg jo begynt på middelskolen. Og det er de dagbøkene der som jeg har bygd memoarene på. Og jeg er veldig glad for jeg har de, for ellers hadde jeg ikke, de sier de gamle folk husker så mye, det gjør de jo også, men de glemmer fort også på samme tid. Sånn at det er godt å ha det dokumentert, så kan ta det derfra. Så de har jeg brukt til den memoartrilogien som nå er kommet ut. Og jeg må nesten nevne at der ligger også noe av en griffel som ble brukt. Det er ganske skjøre ting, så det er lett for å brekke. Så hadde vi jo penn. Lærte vi å skrive med penn. Og selvfølgelig alminnelig blyant med blystift. Men det var det vanlige opp gjennom alle år å skrive med penn. Og så hadde vi da blekkhus. Måtte ha blekk. Og der er også et blekkhus. Og så når man hadde da skrevet med blekk, så måtte man ha noe å tørke det med. Så hadde vi det vi kallte for dabber. Det heter noe annet, jeg vet det. Men jeg skal ikke si det, for jeg kommer ikke på akkurat nøyaktig hva det er. Og så var det sånn, det er penal i huset. Jeg går til stykker der, så har jeg satt noen spikere der for å holde det. Men det penal bruker de jo nå også, men det på en annen måte. Dette var jo et tre, så de kunne liksom ta det ut sånn. Og så var det blyanspisser, men det er jo ikke noe gammeldags, det for så vidt. Ja, nå har jeg visst det. Og så får jeg gå over til, når jeg ble eldre da, så skulle jeg skrive bok. Det var min plan hele. Altid skulle lage bøker. Jeg skrev jo i sånne små barneartikler i blader og sånn, men så begynte det med det. Da begynte krigen, altså like før krigen hadde jeg gjort den ferdig, og den hette Fra spøk til alvor. Og meningen med den var at det skulle være en morsom ting, en humoreske, og så en tragedie, altså liksom så sørgelig. Det var litt artig idé, men så jeg vet ikke om jeg akkurat ville gjøre det om igjen. Og den boken kommer ikke til å bli trykt om igjen, men det er i hvert fall den første boken. Og det står trykt i Dreyers forlag, det var jo delvis sant, for det at jeg måtte jo
selv være økonomisk ansvarlig for det. Men jeg tapte ikke noen penger på den der. Men det var noe litt rart. For dette, når det stod Dreyers forholdet, så trodde hele det store mannskapet der nede, de var mange flere hundre mann på det trykkeriet, sånn at de gikk og forsynte seg med før det kom ut. Det ble sendt til Oslo til fordeling blant bokhandlerne, men så var det bare blitt 800, det skulle være 1000. Og det var altså betjeningene som i god tro trodde det Dreyer som har eget de, så de kan bare forsyne oss. Så det bare blir 200 mindre enn det egentlig skulle være verdt. Det neste som kom ut, det var også, den kom opp under krigen, men det hadde ingenting med krigen å gjøre, det var bare det falslig. Og det var i 42, og det var en roman. Og der står det forsiden, den er jo gått ut for lenge siden. For det viser seg nemlig det at under krigen var det ikke bøker å få i bokhandelen. Og dermed når bokhandlene rundt i hele landet fikk greie på det, at det var en roman som hadde kommet ut, så bestilte de etter hvert sånn at jeg satt med en masse bestillinger som jeg ikke kunne effektuere. Den ble trykt i 1200 eksemplarer. Og de ble sendt rundt hele landet. Jeg hadde gjemt det lenge på den bunken med bestillingsdeler. Men så søkte departementet, det var jo da under nazitiden, måtte sende et eksemplar inn, og det var jo ikke noe som hadde med den nye tid å gjøre dette her, så jeg fikk ikke papir. Det var papirrasjonering, og dermed så kunne jeg ikke trykke nytt opplag. Og den kunne jeg tjene penger på. Men det var veldig billig, det kostet bare 3,50 kroner, så det var, men det var noen som var innbundne. De var 5 kroner, tror jeg det var, innbundne bøker. Men den der er jo ikke innbundet. Det er bare sånn et arkiveksemplar som jeg har, og det er jo ganske morsomt å ha. Så senere så ga jeg ut denne her siste man setter sluttstrek, og den var fint innbundet. Men det var ikke solgt så mange av dem, så jeg hadde med svare strev med å få dem vekk. Men jeg klarte det også på sett og vis. Men så var det at jeg, det var vel i 1900 og noen av 70, tenker jeg det var, at jeg, det 74 var det, at jeg kom på at jeg skulle skrive en bok om Lars Lende, han som dere kjenner godt. Og jeg ringte til Stabenfeldt, forlag og spurte om de var interessert, så sa de at det var de. Jeg kunne bare gå i gang med den usett faktisk alt. Og jeg skrev han. Det er forresten et godt bilde alene inne. Det er masse bilder der. Den ble jo solgt ut nok så snart. Og den skulle jeg, så hadde vi lagt inn i en så står Lendes minnefond. For hvis det blir overskudd på den, så skal det gå til et minnefond, som jeg regnte med skulle bli en skulptur. Men det skulle være hette et minnefond, så vi kunne ta det minnefondet og bruke til det som hadde med Lende å gjøre. Det ble lagt inn i bøkene, og det var det som reagerte på det og sendte noen kroner. Og litt senere så kom, når vi hadde avduket det opprinnelige monumentet eller skulpturen der ute av Lende og Kjære og Ponyene, da kom jeg på at vi skulle lage et bok til om Lende og fortelle om det, så det er masse bilder ifra avdukingen og alt det oppstyr som var i forbindelse med det. Vi hadde jo ponjer eller hester som kjørte i byen og barnehager, og det var helt opptog der, så det er et kapittel for seg selv. Men den regnte med om vi skulle få noen penger inn på, og faktisk talt kom der inn vel 30.000 som overskudd på den. Den hette Lenden i storm og striregn. Det er mange som har spurt om den er å få fattig, men jeg må bare beklage at den er ikke det. Jeg hadde planer enda med en lendebok til, og det ligger delvis manuskript til den, men jeg tror